Har dere fått menyer? Ja, bestilt, og vi venter veldig. Dere har bestemt, vel, skal jeg, jeg kan si ifra, jeg. De venter litt på det bordet der borte. Du har ikke lov til å være bak her. Jeg overtok for Kenneth. Kenneth? Ja, han skulle på, han skulle på kino i kveld. Så jeg tok hans vakt. Er det Kenneth som jobber her? Er det ikke? Men dette er Peppers på Sandvika Storsenter. Ja, men det er ikke lov til å være bak her uten uniform. Ok. Ledig kasse. Du, er det noe galt med kassen her, eller? Fire? Ja, jo, det er noe. Skal vi se. Prøv en gang til. Der, ja. Hva er det jeg trykker på hvis jeg skal betale, hvis han skal betale med kort igjen? Hva sa du? Hvor kommer du fra? Hvor jeg kommer fra? Hva mener du nå? Du jobber her? Du er ansatt her, ja, eller? Ja, ja. Jeg skal jobbe 6-10 i dag, jeg. Jeg har ikke hilst på deg før. Kalle, jeg tenker. Rikke på lista. Hva er ditt navn? Karl Fredrik. Bare kom opp til meg. Ja. Er det bra? Får du det til? Går det greit? Ja, ja. Ja. Vi, har vi stokket opp? Har vi nok burgere? Ja. Har vi nok burgere til i kveld? Ja. Jeg hørte det var mangel på quarter pounder. Det er ikke her, da. Det er på Burger King. Yes! Trenger dere noe hjelp, eller? Du får. Yep. Skal du jobbe helt til 10 i dag, eller? Ja. Du kan egentlig bare ta en time nå, hvis du vil. Hva tenker du nå? Nei, det er jo så stille uansett, så du kan bare ta deg en time nå, hvis du vil. Tror du det går greit? Hæ? Du skal ikke jobbe, er du? Jo, jeg skal jobbe her nå. Ikke, egentlig ikke før fra klokken 7, da, fra 7-10. Ja. Ja, jeg tror ikke vi har hilst deg. Emilie? Sverre. Sverre? Mm. Hallo. Du skal ikke være her nå. Hva mener du? Beklager. Har han vært i kassen? Du, har vi snakket med før? Har ikke vi det? Jo. Skal vi virkelig gå gjennom dette en gang til? Nei. Kjenner du på det? Oi! Beklager, han er litt spesiell. Au!